på hva vi kan bruke reka til. Nå har vi vist hvordan vi kan flytte hoftene våre effektivt bakover og forover med det vi kaller for reka. Her. Vi ser litt hva jeg kaller en type real-life-situasjon, hva dette kan brukes til. Så hvis jeg for eksempel blir mantet her av Stian, så for å komme en måte å komme seg vekk fra denne posisjonen på, er å få hoftene mine fri, og jeg må prøve også å få hoftene på siden. Stian har veldig mye press på toppen her nå, så det er vanskelig for meg å komme unna her. Hvis jeg i stedet for å prøve å dytte meg rett tilbake, legger meg litt på siden her, lager en frame med albu her, og albu her oppe i hoftekammen og underarm, så kan jeg komme meg på siden og begynne å få hoftene mine ut her. Viktig at jeg kommer godt over på siden med hoftene mine, og at jeg har en god frame som jeg dytter ifra meg, samtidig som jeg får hoftene mine bakover. Her. Jeg kommer hit. Det er viktig at jeg får beinet mitt ut, slik at ikke Stian bare kan hoppe rett frem igjen og ta noe annet på nytt. Så det er viktig at jeg forsvarer her med å få beinet ut, og så snur jeg hoftene mine andre vei for å få beinet helt ut. Her. Nå er vi tilbake igjen i en half-guard-posisjon. Så skal vi se litt på hvordan jeg kan bruke hoftene mine effektivt for å manipulere Stian som er oppå meg, og bruke det til å svipe ham fra en posisjon som vi kaller for half-guard. Så i den posisjonen her så er det en veldig vanlig ting å gjøre å gå for underhooken på denne siden. Det som Stian ofte kan gjøre for å forsvare seg eller for å stoppe de tingene jeg kan gjøre med denne underhooken, er å gå med en overhook etterpå. Så det jeg går inn med en underhook her, så kan Stian gå med en overhook for å låse armen min, som gjør det litt vanskeligere for meg å gjøre de tingene. For eksempel reise meg opp kan bli litt vanskeligere når han har en overhook her. Videre så vil han nok mest sannsynlig legge vekt forover på meg her, og presse meg ned i bakken igjen. Nå ligger jeg allerede på siden. Hånden min her er veldig taktisk plassert under kneet hans her, og hvis jeg nå gjør en forlengsreke, samtidig som jeg snur meg over til min høyre side, og løfter kneet til Stian, så kan jeg svipe han motsatt vei. Og komme på topp. For å oppsummere litt, så ser vi viktigheten av å kunne bruke våre egne hofter, både fram og tilbake, også med hele kroppen selvfølgelig. Men hoftene sitter veldig sentralt i alt vi gjør i jiu-jitsu. Viktig at vi kan bevege oss effektivt fremover, tilbake, til siden, rundt, og også vippe. Så i den siste teknikken vi så brukte jeg hoftene mine og kom under Stian, løftet han litt opp med mine egne hofter, og han blokkerte sin egen arm fordi han hadde armen sin rundt min arm, og det var en mulighet for meg til å vippe han over motsatt vei, og det er hoftene mine som gjør mer eller mindre hele jobben der, i det jeg kommer inn under Stian med hoftene mine, og kan snu ham motsatt vei.